forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began, just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. If you reach out and touch, my mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Oh,
Sportster 883 I venstre bane. Tage ligger forløpig på andre plass, vi har forløpig på tredje plass på Kandista på... Ja, Liam Engelsvold da gå opp på andre plass hvis jeg ikke tar helt feil. 14. På reaksjonstid, det vel da en, det jo en forbedring faktisk, en god forbedring, nesten halvering av reaksjonstid, og det godt innenfor på en lørdag ettermiddag. Da går vi over I Street Legal Bracket. Jan Olav Berge I høyre bane I Mustang Mach 1 69 modell. Bjørn Bakkevik med en Shelby GT 500 2007 modell I venstre bane. Inne på en tredjeplass på Jan Olav Jørgensen. Jan Olav Berge mener jeg, sorry. Stian Odland I en Buick GSX. Så det jo sånn at både alle konkurrerer på like vilkår, uavhengig av bakgrunn, kjønn og etnisitet, som det heter på politisk korrekt språk. Linn Cecilie Skåber og Møren I venstre bane, 940 Turbo, egen bil, og den kommer han til å kjøre med. Bjørn ser at han blir gammel nok, sier han selv. Astrid Birkel I høyre bane, Chevrolet Monte Carlo, 3,70 modell. Astrid Birkeli forløpig knall 9. I reaksjonstid på Astrid. Hvor inne opp, da var det videre på 50. 0-1 på litt. Jarle Skår Hansen forløpig knall 17. Da får vi se hvordan dette her blir. 0-0-3 for Emi, og 0-26 på Jarle. Type in some information, speaker information on it. Jan Henning, he just entered the bus. So, okay. Okay, now we are over to Street Legal Street on 201 meter. Espen Heldenius, in the left lane, in the left side.
Asphalt Illegal Racing Group 2. This is a Ford Mustang Fox Body. It's actually road legal in Europe. That's not common. Was stopped or was cut off. Bjorn had number 11 solo.